Helt rå. Freeski, landslaget. Nå er det også jeg har sett. Så tidlig tror jeg ikke jeg har sett da, ikke bruker det. Bare når du har vært på vei hjem fra byen? Der sa du noe. God morgen, Norge. Nå er det digg å bare stå ut og vaske seg ansiktet, så bare la de damene her oppe gjøre jobben, tenker jeg. Kjenner vi igjen? Nei. Rett på date etterpå. Det er jo en bra anledning å bare kjøre date med. Nå er jeg sminket. Ja, til i morgen, ja. Det her er ikke alle som får det, altså. Stelles ordentlig da. Vi er så femige og går rundt som de passer på. Ja, faktisk guilty pleasure, det er lipgloss. Har du prøvd å ta på sånn lipgloss før? Nei, jeg har ikke det. Nei, det er helt amazing, altså med den der kosten. Ja. Det er den kosten som gjør det, så jeg anbefaler å prøve faktisk. Jeg prøver. Ja. Der ja, that's what we need. Jeg hadde altså litt lett i natt. Og litt nervær ute og gikk. Nervær? Ja. Det er alltid noe som kverner opp. Jeg har ikke tenkt på hva jeg skulle si engang. Jeg tar det på sparket, som vanlig. Liker det å bare... Da må jeg passe på at jeg holder tunga rett i munnen, ikke begynner å prate om noe helt annet, så er vi good. En som er litt småforelsket. Ja, det kan man si. Ser det ut som meg selv? Nei. Aldri. Jeg var på trente på Sats i går, og så møtte jeg på en gutt som sa at han var keen på, og så sa at jeg måtte legge til med YouTube. Så sa jeg, nei, jeg har ikke vært så flink på det, men nå har det kommet en ny helt rå. Helt rå. Med Nord Friske landslaget som legger ut behind the scenes, og det må du sjekke ut, altså, det er drittfett. Ja. Der er flott. Nydelig. Ja, vakkert. Blått. Jeg prøver å holde øynene opp her. Ja, 1, 2, 3. Smile. Bra. Åpne på, ja. Å, du blokker. Jeg har jo øynene opp. Fibis? Jeg er så stolt av Johanne, så... Det er sånn du skal like. De har hatt en kjempe start på sesongen. Vi snakker om Friski stjerne Johanne Killi og OL-mester i Big Air, Birke Ruud. How we doing? Nei, jeg føler vi klarte oss. Nailet det. Nailed. Men jeg hadde ferdig før det. Skal være kommentator i 2026, jeg og Bendik Øye. Bank Kertsen. Takk for sist, ja. Ikke vant til det her. Ja. Ferdig nå. Minus 10 grader. Så jeg har loffer i Birkenstocks og tomater og jordbuksa. Sliten at man ikke ser engang. Venter på at Johanne skal bli ferdig med intervju. Nå er det mye roting her. Ja, han er flink foran kamera. Helt rå. Sånne ting. Og nå fryser på tærne mine.